Flaks at jeg fikk en ny. Jeg elsker den. Jeg bruker den ikke så mye. Akkurat nå så blander jeg den ut med farge til kroppen. Og så, som dere ser, så har jeg brukt den også på beina. Bare for å gi litt ekstra shine. For det er faktisk en hand den der skal gå inn. Og denne her var litt lenge. Så da føler jeg seg ekstra fin og flott, da vet dere hvem en time til. Så den er ok. Hei, hei. Ja, så da ser man liksom at man får den sommerlooken som egentlig er ganske naturlig. Og man har glød og shine og det som er. Og ja, det er i hvert fall det som jeg liker å gjøre når jeg skal ut og sånne ting. Ja, det var det. Den er der. Den er helt super. Så jeg håper dere synes dette var litt interessant. Jeg synes det var veldig hyggelig å lage en video til dere igjen. Og så får vi håpe at dere plukker opp noen tips. Og så er det bare å spørre hvis dere lurer på noe. Ha det!